I dag har vi en nokså grei jobb. Ikke noen store greier, men vi skal bytte eksospotter bak på en Toyota Aygo. Så kan vi vise litt der og fortelle litt rundt det. Ja, vi skal bytte eksospotter bak på denne bilen her. Den er ikke 2 år gammel engang, uoriginal. Den koster faktisk mer enn en original. Den originale har holdt i 10 år. Den ser veldig, det er veldig gale etter mindre enn 2 år. Så hvis det, vi får kamera bort her, så kan vi se hvor gale det egentlig er. Det er hål flere plasser i den. Den er overraskende dårlig. Nå har vi et spesielt klima her. Med mye skiftende vær og regn og mye salt om vinteren og sånt. Men dette er faktisk overraskende dårlig. Etter under 2 år. Så har vi ordet da på Toyota. Kjøpte en originale Toyota. Så får vi se hvor lenge den holder. Sikkert så lenge som bilen lever. I og med at den originale har holdt i 10 år, så prøver vi det. Den var ca. 100 lapp billigere enn uoriginale var for snaue 2 år siden. Så jeg tror det kan være en god ting. Så det skal vi begynne på nå. Jeg har hatt litt rustløser på skruen og litt VD40 i gummiene, så det skal bli lettere å få av. Vi må se om dette kommer. Det var jo Toyota, så det kom jo selvsagt. Mye salt og dritt under her. Sånn, tar med den andre før vi tar den helt av. Ikke vi får det på sokkene her. Det var så godt å få inn i dette tynna. Fant et nytt time en dag. Det er nesten sånn at det når det går på museum. Dette er lagt på samme fabrikken, så det er sikkert godt det jo. Sånn, nå er det i hvert fall løst ifra. Her ser vi jo litt hvor dårlig dette er etter knappe 2 år. Det er hål i alle ender og rustet rundt flensen. Og så bra det er. Her kan jeg nesten rive av med håndamakt. Svært dårlig. Tar vi litt monteringspasta på i skjøyten her. Toyota og Flinke har lagt en veldig grei patent. Både litt moffa og en kon som tettet imot, så det er egentlig veldig bra. Sånn. Toyota har faktisk gjort en ting til også, som er veldig genialt, og det ser man da her. Det er et hakk der, kanskje en liten bulk. Den skal stemme med et hakk i røret som er inni der, sånn at dette skal da treffe på rett plass. Veldig smart. Jeg tar litt kobber og fett her, sånn at den skjøyten glir. Blander det med pasta, så blir det god greier.
job done. På det gamle eksosanlegget, eller potten stod på, så hadde jeg sveist på en liten stuss. For disse bilene kommer i visse fart, så får en stussen her er jo så mye inn forbi støttfangeren. Og lyden kommer ut her, så blir den reflektert i her og inn i bilen. Så det var egentlig merkbar forskjell med å gå ut forbi her. Men jeg tror ikke jeg gidder å gjøre det på dette. Det får være godt nok. Så det er noe originalt. Egentlig en kjapp jobb. Siden det er Toyota, så skulle jeg ikke tro det var nødvendig å bytte det, men det står en som er 9 år eldre ut forbi her og har aldri vært byttet eksosanlegg på. Jeg tror ikke han trenger på en stund heller. Så egentlig veldig god kvalitet. Så det var veldig god det vi hadde denne gangen. Hvis dette er noe interessant, så er det bare til å klikke like og abonnere. Hvor klemte du egentlig på den pastaen? Sikkert det var den enden som jeg pleier å gjøre på tannkremtuben. Midt på? Ja, jeg så faen ikke det. Mer arbeid, jeg har en tvert til å skifte potter på en jævla Toyota. De som sier at dette er dritt. Nei, jeg får ikke sove igjen, for du har gjort noe med den der pastatuben, så det er noe greit. De som sier at Toyota eier og er dritt, jeg skal få juling av meg, tror jeg. Det er faen ikke drittbiler, det er noe av det billigeste, mest driftsikre en kan sitte i. Har du fått betalt av Toyota? Hæ? Det er også så dårlig. Skamlekasse, det tømmer ikke trekk inn i døren, det er rødlakk her. Ja vel. Men gir oss. Det er mindre som kan sprikke sånt. Ja, ja. Kjempegod.